Bak meg her så står Scanias nye Vioter, som jeg har drevet på testkjørt nå i seks måneder. Jeg kommer opprinnelig fra Salzbruk, men bor i Hegra. Jeg kjørte lastebil hos Tverås siden jeg kjørte opp for 17-18 år siden. Jeg arbeider en del med lastebil, med tung transport og spesialtransport. Alt fra tungt og bredt og langt. Ja, for jobbene vi gjør, så flytter vi jo mye store og tunge maskiner. Og, og, og vi kjører jo mye masse med fulle lass alltid. Det er jo ut maksimalt det vi har lov til på norske veier. Vi eh, må kjøre mye på dispens når vi flytter maskiner, så vi har vel tungtrekker som ofte er oppi 100 tonn totalvekt, og så har vi jo noen flere litt eh, mindre som Ofte kjører jeg med både 60 og 70 tonn totalvekt. Det er vel fint å ha noen sterke motorer og sterkt drivverk å flytte det utstyret med. Jeg har jo kjørt med Scania i Scania i mange år og jeg er jo litt stolt av å bli, få lov til å være med og, og, og bidra. med å gjøre noen forsøk. Vi fikk forespørselen, så man jo, ble jo litt i tenkeboksen om hvem man skulle sette. Per Rolf, som har kjørt maskinflytting, og siden han, han har lov til å kjøre lastebil, så, så det var vel et naturlig valg å, å spørre han. Det har vært veldig spennende nå å være med og utvikle den nye lastebilen. Både på motor og diverse inventar. Den er mye sterkere enn det som jeg tidligere har kjørt. Kjenner jo veldig godt at den ekstra effekten er veldig anvendbar ved tunge lass og bratte stigninger. Jobben blir slettere. Utviklinga i kabinen har jo selvfølgelig vært veldig, veldig positiv. Det har jo vært mye bedre boforhold for en sjåfør i forhold til de gamle. Det har vel ikke vært noe problem med den. Vi var vel forberedt på at det kunne være litt sånn at måtte inn og ta en sjekk eller være litt føringer sånn rundt det. Men det har egentlig fungert smertefritt, så det har ikke hatt noe utfordringer med det. Den har et veldig lavt forbruk i forhold til de lassene og den kjøringen den har gått i. Den har det virker som man har en god drøvstofføkonomi i forhold til de andre delene.